Velkommen til time 2 av Sløyd. I dag er tema belistning. Dere skal lage en gulvlist rundt denne kassa. Og den gulvlisten, en såkalt feielist, er altså en lakkert eikelist. Den skal gjæres 45 grader. Og til å kappe den 45 grader, Gunnar, så har de fått utdelt en gjærekasse og en listesag. Hvordan bruker man gjærekassa? Ja, for det første så ville jeg spent gjærekassa fast i benken. Og så sagd oppi de sporene der på den som er 45 grader. Vi får jo et hjelpemiddel, denne vinkeltingen. Som jeg tenker at ja, da har dere gjort det umulig for oss å bo med. Hold tunga rett i munnen, og bruk huet. Men skal vi måle helt nøyaktig? Det ville jeg gjort, ja. Dere har 30 minutter på dere. Tiden starter nå! Du har begynt å sage allerede, Magnus. Skal være den veien. For den veien? Ja. Så da prøver du igjen, da. Prøver igjen. Hva skal den ligge utenfor, da? Jeg vet ikke, jeg. Det som er problemet her, er jo at de hører jo ikke etter. Nei, det er som på skolen i gamle dager. Ja, ikke, og det er som på jobben. Ja. Jeg jobber jo med disse her hver dag. Ja. Det blir jo litt på gefilen. Hvorfor har jeg satt en strek der? Det er 10 minutter igjen! Hæ? Men da har dere jo ikke satt av nok tid til denne oppgaven. Ellers så jobber dere for sakte. Nei. Men nå har jeg veldig dårlig tid her. Ja, men legg sagen ned og bruk gjærekassa som den er ment å brukes. Hva skjer? Jeg gjorde feil. Hva? Fuck, jeg gjorde feil. Jeg men du må jo holde tunga rett i munnen. Det har vi sagt hele tiden. Ja. Ser jeg, Gunnar? Ja, men jeg sier at jeg så. Ser du gjæringa her? Du trenger ikke. Ja, det er feil. Det er feil! Men vi har ikke tid. Vi rekker ikke å bli ferdig, for dere gir oss alt for lite tid. Nei, hastverk er lastverk, og dere gir oss lastverk. Den gjærekassa, den har jeg ikke noe bruk for. Den skjønner jeg ingenting av. Saga setter seg fast. Jeg må gå fri hånd. Og det straffer seg jo. Hva har du gjort nå? At den blir for kort. Ja, ikke bare for kort. Gjæringa er jo feil på begge sider, Jeppe. Ja. Sekseren kan dere glemme, femmeren kan dere glemme. Sikt mot toer, treer, kanskje en firer. Men dere må begynne å spikre nå. Men du, vis deg aldri hvordan vi skulle spikre. Spikere kan vi. De spikerne skal jo inn i en list som tydeligvis er laget av stein. Vi er jo ikke inn. Jeg får jo kjenne ut! Det er faen syvende spikeren som... Men du må jo bruke fine, små hakk-kakk. Det er litt lite, da. Ta litt! Nei, du, nå! Jeg blir så på banen. Jeppe? Hei! Hva gjør du? Stans! Legg ned verktøyet. Tiden er ute. Og da kan vi begynne med Magnus. Jeg trodde jeg hadde laget treing. Ja, takk. Det vi ser her, det er tre sider som er kappa. Den var litt kort, da. 5 millimeter. Ikke bare litt kort. Den er veldig kort. Mia, kan du komme opp? Hvorfor ligger de her? Hvorfor skulle jeg ta med meg alt jeg hadde? Ja, hvorfor setter du de ikke der hvor de skal være? Sett den ned der hvor den skal være, da. Jeg tror ikke det er min. Men det er ikke min. For jeg har ikke spikret igjen. Dette er ikke min. Hvem har lagt den på pulten min? Den er ikke min, for jeg har ikke spikret. Du har jo sett hvor jeg har holdt på med spikring. Dette er ikke min. Ok, så du har bare to ferdige. Du har bare to ferdige sider. Jeg hadde tre. Hvem har tatt min siste? Deler av jobben er jo å passe på, både passe på verktøy, passe på utstyr, passe på alt, egentlig. Mm. Så du har to sider ferdig. Nå synd du bare kom halvveis. Ja. Kristine, da kan du komme opp. Men den ene gjæringen som er her, da, den... Det ser fin ut, da. Ja, den er OK. Jeppe? Vi kom i mål. Ja, det vel. Har du festet alle sidene? More or less. Ja, fire sider festet. Det er du den eneste som har gjort. Yes, sir. En ting som er litt rart, Jeppe. Ja. Fordi at jeg var jo nede og kikket på deg, og da hadde du en side som var gjæra feil vei. Ja. Hva har skjedd med den siden? Nå er jo alle gjæra riktig vei. Den henger ikke helt fast. Den. Tok du min? Hva tror du skjedde, Gunnar? Nei, Mia mangla igjen. Du sa 1 minutt igjen, så ser jeg bort på Mia. Hun har ikke sjans til å bli ferdig. Så tenker jeg, jeg låner den av Mia. Ja, men det er jo helt sinnssyke knallen. Ja. Tyveri.
Løgn. Hva var løgn? Tyveri. Ja, du sier her mitt arbeid. Oh, ja. Og da tror jeg vi har fått nok av deg, og så kan du ta med arbeidet ditt og gå ned på plassen din. Jeg angrer ikke, men jeg tenker at problemet er at jeg ble tatt. Ja, da har vi tenkt litt. Jeppe, helt uavhengig av hva du presterte, så får du karakteren 1. Magnus. Ja. 3 sider ferdig, 1 festet. Du får karakteren 4. Ja! Løft opp kassen din. Nettopp. Kristine. Ja. 4 pluss, og det tror jeg du skal være fornøyd med. Hva vil du si om Mia generelt på denne oppgaven, Gunnar? Jeg synes du jobber som en hest. Hest? Jobbe. Ja, du mener det. Ja. Oi, helsikken! Heisan, håper du likte klippet. For å se flere klipp som dette, så kan du følge vår YouTube-kanal, og det gjør du gjennom å klikke der. Ellers kan du trykke her, og da kan du se hele episoden på Discovery+. Ses der. Eller der. Eller her.